Du, han har aldri vært redd for å kaste seg ut på dypt vann, men når det gjelder glattisen, det har han et rimelig traumatisk forhold til. Å, fytte i bitcha i Norge, var det glatt. Det er kjempeskøy med en liten skli. Og det er skøy med en liten skli, du liker. Ja, det gir litt action i hverdagen, vet du. Å, skytte meg, kud, det der så jeg ikke særlig godt ut. Hva er det du har gjort for noe, for eksempel? Sklei på isen. Hva er det som skjer i all verden når folk sklir på isen og dette, tror du? Da brekker de som regel lårhalsen sin. Lårhalsen. Synes du det er veldig glatt om vinteren? Ja, flytter ni. Hva tror du du skal gjøre med det, synes du? Jo, det synes jeg. Jeg har ikke hørt om det, men det skulle være sånne kurs, vet du. Kanskje man skulle hatt litt kurs for å lære deg å gå på glattisen? Det tror jeg var en god idé. Det er Norge som er glatt, det er Norge som er glatt. Jeg kjører bil med sommerklekk, selv om hvert vinter den går da vekk. Ja, her har jeg åpnet min egen glattgåingsbane, for eksempel. Og her kan man lære å gå på glatt for det. Jeg skal demonstrere det. Først viser jeg hvordan man krysser en trafikkert gate. Da må man passe på at man rekker over før det blir dødt lys igjen. Ups! Og så litt mer avansert, nemlig slinger. For sånn, den kom litt flott den der. Men det gjelder å ikke gi seg. Man må prøve igjen og igjen. Og for alt det jeg vet, kanskje man må prøve enda en gang til, for eksempel. Men i verste fall så kan man bruke kunstige hjelpemidler. Det er helt normalt. Men det viktigste er at man tar det litt med ro. Og ikke gi det opp. Men man skal ikke gi opp det. Og til slutt så går det bra, skal du se. Sånn, der kan du se, det går veldig... Nei, har du sett på makken? Men etter bare noen få dager, så gikk det veldig greit. Det var akkurat som å løpe på fløtte. Som dere kanskje for eksempel skjønner, så er det et skrikete behov for sånne glattgåingsbaner her i landet. Riktig nok er det ikke mange som har skriket igjennom, men det er klart at... Åja, det blir 5 kroner, takk for du. For det går litt inn der. Vær forsiktig så du ikke blikker lårhøna bare. Der kan du se, der var den første kunden allerede. Og der var det første skriket også, gitt. Det var... Ja, men det beviser faktisk bare at det er... Åja, dere kan, hun ligger der, dere kan bare ta med, hun har det betalt. Ja, som jeg sa, det beviser bare en ting, at... Har du løyve? Jeg har aldri løyve i hele mitt liv, jeg har alltid snakket sant, ja. Jeg mener, har du tillatelse til å drive dette her stedet? Nei, må man ha det? Jeg tenker du får bli med her, gutten min. Klaus, jeg tror at vi setter strik i regningen for deg i kveld, for enda godt at jeg har sånn glattgåingskurs, for nå tror jeg jeg havner på glattcellet. Er det din bil den som står der nede? Hvilken da? Ja, det er den med boten på. Boten på?